tross for alle hiccups. Velkommen til Yes, og velkommen til Skunts videoverden. Og ja, for deg som live, så fikk du se en interessant logo nettopp, som ikke helt korrekt, men for deg som hører på, så har det ingen betydning. Men uansett, velkommen. Og i dag skal vi snakke om en av de gamle filmene som vi så når vi var yngre, som syntes var så grævlig kule i oppveksten, nemlig... Syng litt for meg. Skal jeg synge? Nei, vet du hva? Neverending Story, synge. Ja, skal vi skremme dem med en gang, på en måte? Ja. Never ending story. Og så kan jeg ikke mer. Ok, sånn var det. En klassiker. Men vi skal i hvert fall se om den fremdeles holder mål. Og nå ser vi om kamera enda holder mål. Gjør det det, Ismen? Det er mye action her på i dag. Det er jo, altså, sånn behind the scenes så har det skjedd veldig mye. Behind the scenes har det vært fullt kaos, som vanlig. Men for deg som hører på, så skal ikke det ha så mye betydning. Sånn! Yes. Og... Har vi togget den allerede? Hva sier du? Turn around! Ja, du skjønner det hele passaten. Du kan vel sangen, du? Ja. Men vi har... Jo, det skal vi ønske. Jeg har karaoke på den. Karaoke-potten? Ja. Vi ser spesialepisodene med å synge karaoke med den flerstemt. Holder den mål? Visst har ikke det spørsmålet. Ja, så var det kaos i starten her, men vi kan jo presentere de man er med oss. Man er med oss kanskje verdens sterkeste science-fiction-fantasy-nerd, Coach Lloyd! Å nei, jeg ble forlegen her. Ja. Kanskje verdens sterkeste. Ja, kanskje. Vet jo ikke hva disse her muskelmennene... Det er noen ganske sterke sci-fi-nørder. Sier du det? Altså. Men de er ikke like mye nørd og sterke. Nei, hvis det er rationen, ha, sånn, har jeg... 10 av 10 på hver, liksom. Ja, det er jo det som er. Altså, sånn gjennomsnittlig, så tror jeg ligger ganske godt an. Stemmer det. Trikset er jo bare å sammenligne seg med feil folk. Ja. Jo, men det gjør vi nå. Ja, så. Og så har vi med også han som mente alt var bedre, for han sånn, ja, 30-40 år siden, og det var mye mer farger da, alt var mye bedre, og dette er Einar Eidis Man! Yay! Ikke minst var håret mye høyere. Stemmer det, i hvert fall ditt. Yes! Fikk vi sagt, ja. Ellers har vi meg, som var en stor, stor videosenterkunde i mange år, fra midten av 80-tallet til det ikke var videosenter lenger, og det er meg, Kenny P. Så da har vi fått det formalia ut av verden. Før vi kom i gang, en like på YouTube betyr at du er med og hjelper oss ut i verden og viser at du setter pris på oss, og tar gjerne også en del, det betyr enda mer. Du som hører på podcast, en rating, top rate, det føles veldig bra og kan hjelpe andre til å få hørt dette kvalitets ensemble vårt. Yes, det var det. Og nå skal vi ha vår sponsor her, McDonald's, som lager sånn. Nei, vi har ikke solgt oss helt ut enda. Nei, ikke helt enda. Men vi kan fortelle litt om dagens film. Det er nemlig 1984-filmen The Neverending Story, basert på roman av Michael Endes fra 1979. Og den gikk på kino i Norge i april 1985.
Er det noen som var på kino og så den? Var du på kino? Var du steiket meg? Altså, jeg var steiket meg på kino. Nei, sneket meg, det var helt innenfor det. Ja. Du var, kjører, altså, du var trihjulsykkelen da. Trihjulsykkelen? Jeg var 11-12 år jeg, den gangen. 11, ja, men det må være 3. Det var jo midt i kjernepublikum. Ja, det kan man kanskje være. Det var virkelig en kule sak og ting. Ja. Og den sangen der, den har jeg sunget med en gang. På den tiden og det år. For jenter? Har du sunget for jenter? Jeg var omtrent som Dustin i Stranger Things, jeg altså. Ja, det var jo ikke. Sveisen var jeg for meg. Einar Bunny. Ja. Og på tur der, han er... Det er fantastisk informasjon for her i Risko. Det her i videoverden du hører det. Det her kommer frem. Ja, jeg var jo 4 år, så det er klart at jeg var ikke på kino og så den. Nei, kan du fortelle om når du så den? Ja, for det er en liten sånn historie om det. For det er bra film, ja, men jeg husker den mest som en veldig skummel film. Mm. Fordi søsteren min hadde jo da VHS-kassetter, noe som fantes før i tida. Finnes enda, gjør du det? Det er her, i hylla. Hjelpes. Mm. Jeg trodde det var bøker. Nei. Det kan ligne. Men, og da hadde du selvfølgelig spilt opp masse filmer. Mm. På såkalt, og der, for du kunne opp til 6 timer hvis du gjorde et sånt lite triks på den videospilleren da. Det tror du... Ja, altså longplay. Longplay, long, ja, stemmer. Altså, du tok så triks, det var enten så kunne videospillene gjøre det, eller så kunne du ikke gjøre det. Men du tok det, det var tatt, altså, hvis du kjøpte fra USA, så var det ofte tatt opp i longplay. Om det, ja, de hadde, det stegte, ja, ja, det var en kvalitet egentlig, MP3, moderne MP3. Ja, det, for det ble jo ikke, men det var, for oss var det ikke det så viktig, men, men uansett så var i hvert fall, det var ikke sånn at du kunne hoppe over filmer. Så, og du kunne jo ikke se hvor langt ut i kassetten du var. Nei, men det var noen tegnefilmer inn på denne kassetten der, men det var jo Neverending Story. Mm. Og av en eller annen merkelig grunn så klarte jeg alltid å spole meg til den scenen der han, vår helt, tasse inn mellom to statuer, og ser dette her like, som ligger forbrent. Ja. Og det var jo ikke noe som en 6-åring skulle se, 7-åring usikker alder. Så jeg husker egentlig det som en sånn, mer som en sånn mareritt enn noe annet da. Jeg hadde hatt mye mareritt om den filmen der. Stemme, ja. Nei, jeg også så faktisk den på VHS for første gang, i en bursdag, til en som jeg ikke likte i det hele tatt, men filmen var episk, så den gikk jeg jo leide selv rett etter jeg hadde vært i bursdag. Dette var i desember 1987, mener jeg. Eller 88, sannsynligvis 87. Og det, da tenkte jeg, jeg identifiserte meg kraftig med denne gutten, så det var en fantastisk film, og fantastisk musikk. Men ja. Nå kan jeg fortelle litt om hvordan filmen begynner. Det er jo, handler om Bastian, en ung gutt som sliter med mobbing og sorg etter mors død, som gjemmer seg på loftet på skolen, hvor han har lånt en bok som ikke er som andre bøker. Den drar han inn direkte i handlingen. Han leser om den unge helten Atreyu, som rir av gårde på sin hest, Artax for å redde Fantasia, som er truet av monsteret Gmork, så truer han å utslette Fantasia med det store intet. Det er klassisk. Jeg er inne på noe, ja. Du er inne på noe, men 100%. Er det et par sånne små korreksjoner som kan gjøres? Ja, bare korreksjonene. Først og fremst er 20-lånt av boka. Det er i hvert fall brennsikkert. Det var ikke mye låning. Ja, men det skal vi komme litt inn på etter hvert. Det er kontroversielt. Gmork er bare en ulvekarakter som er leid av agentene som lager det store intet. Så det er bare et monster i Fantasia, på en måte. Listen to the wise man from the 80s. Besserwisseren der borte. Men filmen kostet $27 million og tjente $100 million i sin tid, og hele 5 millioner tyskere gikk og så den, for dette var egentlig en tysk delvis produksjon. Ja, for det var vel, det var lagt i Tyskland, for det var den dyreste tyske filmen som noensinne er lagt. Ja, den er lagt i Tyskland, men støttet av Warner Bros, og så hadde de lokasjoner både i Tyskland, Spania og Kanada. Men det er tyske penger, egentlig, for det meste av lagt filmen. Deutsche Marken. Deutsche Mark. Så alt ble stått i Deutsche Mark. Men det var vel den første engelsktalende film, Wolfgang Petersen. Til Wolfgang Petersen, stemmer det. Det var, han hadde Das Boot fritt i minnene. Ja, i 1980 var den. Det var jo Deutsche. Og den ble Oscar-nominert for manus og regi, som nok gjorde at han... Men ikke for musikk også den, da? Det var det jo ikke. Ja, den har han ganske bra. Ja, men det er etter U96 lagt i Tekno. Ja, det var ikke bra for U96, da. På 90-tallet. Det som jeg synes er litt viktig å ta opp i forhold til det du sier her, om gutten, da, og gutten og faren, for den starter jo egentlig ganske sånn kaldt med... En litt sånn drømmende gutt som sitter med frokostbordet sammen med pappa, og det er tydelig et savn der.
der da pappa tydeligvis er aleneforsørger av dette barnet, og det sier de ikke med ord før det kommer litt senere, men de klarer ganske godt å vise det bare med de to, og at det er litt tomt. De har ikke kommet så langt at de har en ting som fungerer enda. Og det synes jeg jo egentlig er en litt sånn røff måte å starte en barnefilm på da. Jo, altså, filmen begynner jo med verdens mest happy eventyrsang. Ja. Så sånn sett så drar han deg opp der med Never Next Story-sangen i lange tider, sikkert 5 minutter. Og så skal han jo inn til han og faren og få høre at det, ja, for start. Kom deg ned på jord og gutt, slutt og drøm. Gå på skolen, gjør jobben din, skjerp deg. Altså, det er egentlig det han sier på en litt fin måte, da. Ja, men det er tydelig at faren har, er glad i barnet sitt, men han, ikke, han har ikke hatt denne rollen lenge. Og det synes jeg egentlig er ganske, ganske kult. Ja, tvetydig. Jeg er ikke helt enig med dere sånn sett. For det er at vi blir kastet inn i en situasjon her, og vi vet ikke hvor lenge han har gjort dette. Altså, han drømte igjen. Sånn, at det der kan være vært nå kanskje 2 måneder, 3 måneder, et halvt år da. Vi vet jo ikke. Men det har i hvert fall skjedd før. Så det er liksom ikke helt nytt at han på en måte er, nei, er i en sorgsituasjon og ikke klar for å gjøre skikkelig. Nei, men det er det startet. Så det er aldri er på en måte sant, klemmen og at det kan ha blitt gjort mange ganger før, men nå på en måte vi må begynne på en måte å gjøre jobben for det. Så, jeg vet ikke. Det er vanskelig å vite, den bare hever inn i det på en måte. Ja, men jeg liker jo at det ikke blir overfortalt heller. Ja, det er jo veldig gøy. Ja, de bruker mye tid på det. Men det, han er for øvrig filmens kanskje eneste litt kjente skuespiller. Ja, det stemmer. Som har hatt i 18 biraler og tv-serier og sikkert en dag i dag. Ja. Jeg kommer ikke på en ting jeg har gjort nå, men masse. Ja, han er sånn TV-tryne, det stemmer. Ja. Men før vi går skikkelig i gang, så kan vi jo tenke, hva ga med denne filmen? Jeg kan si med en gang at dette her var 10 av 10 fra Kenny P på 9. Ja, jeg må gjerne en klar Einar. En gang i 10 år. Ja, en gang i 10 år. Jeg var jo livredde. Så første gang jeg så han, en klar Einar. Einar. Ja, riktig. Men, så da er spørsmålet om han enda er like dårlig som Ein. Nei, men det er jo kanskje en Einar, det er ikke lov. Nei, ja, men altså, fordi jeg så han. Jo, men tenk minnerikt det var for deg. Ja, hva impact det hadde. Det har jo vært det også. Ja, men skulle du gi Ternika 6 til det beste Marit du har hatt? Ja. Sånn, nei, for du kan gjøre en 3-4 eller et cetera. Men sånn, ja. Du sitter jo igjen. En Einar er uten batteri på noen sæs plan, bevegte deg ingenting, og det burde aldri vært laget. Okay, det er Einar. Ternekast 6 på det verste jeg hadde sett. Er det bedre? Ja, på en karakterskala på 1-10, så ja. Ritchers-skala. Ritchers-skala. Nei, men ærlig talt, senere så synes jeg at jeg har jo en film som har påvirket meg ganske positivt i 10-årene. Ja. Så han rykte nok opp til en 8-år da. 8 av 10. Ja, men jeg lager en vipp til, men 8 av 9. Når jeg så det. Back in the day. Nei, jeg var 9 år. Det var, jeg var veldig happy når jeg kom ut på kinoen. Kan du huske om det var mye folk på kino? Nei. Det husker jeg ikke. Nei. Nei. Det kunne være så liksom var trampeklapp og... Nei, det var det på Ghostbusters. Ja. Det husker jeg, for vi aldri glemmer. Det stemmer, det så jeg på Hjemme Alene 2. Da husker jeg vi satt i oppgangen. Det var så mye folk på kino at vi faktisk fikk ikke sete en gang. Men de bare dyttet enn det som var. Og så... klappte for, og det var så mye bråk. Det er jo litt stas. Det er ikke sånn nå lenger. Stemmer. Sitter jo bare for mobil. Men jeg kan nevne at hvis det er de som ser live, hvis det er noen som har lyst til å spørre oss om noe, eller kommentere noe, skal dere gjøre det i chatten, og så tar vi en kikk på det etterpå. Ikke sant? Yes, men da går vi i gang med filmen igjen. Dette er jo, ja. Gutten sitter på dette her. Jeg vet ikke hva, vi har trivia. Skal vi ha litt trivia? Skal vi kjøre litt trivia? Ha, om du har sånn trivia-intro? Jingle? Nei. Kan du lage en, Lloyd? Kan du lage en lyd? Skal du lage en? Ok, 3, 2, 1. Bum-dugubum-du-du-du-du-du. Trivia. Nice! Gud, hva? Ja, det er klasse. Det er verdens menneskene har med oss. Det var masse trivia her. Jeg kan ta den første. Atreyu, han skadet seg... Altså, han gjorde alle stunter selv i denne filmen. Og det er ikke verst av en ung gutt fra L.A. Han ramlet av hest. Han ble nesten blind etter fight-scenen med Gemork. Og ja, hadde flere greier. Men han overlevde til slutt. Om du kalte det fight-scene. Fight-scene. Fight-scenes. Med Gemork. Ja. Gemork. Ja. Ja, det er jo det. Ok. Ja. Ja, det ene er... Ja, du kjenner ikke. Nei. Han holdt faktisk på med å bli poket ut øya av den scenen. Ja. Det er jo heftig. Ja, ja. I forhold til at det der skjer ingenting. Men sånn, du skal huske på at det var en gang jeg egentlig prøvde å kutte ned på kaloriene, så skulle jeg lure meg til noen chips, for jeg glad meg. Og så tok jeg opp en påse, og så presterte jeg å kutte meg selv i øya med kanten på påsen. Ja. Sant? Og da er det klart at du kan
slida etter fight i mørk også, tenker jeg. Ja, ja, det stemmer, ja. Det er bare det er veldig lav terskel på hva fight scene er, hvis du definerer ut på denne filmen. Scenen hette fight scene i mørk. Ok, moving on! Ja. Så, skal det bare tok feil. Ja. Og så er det også den dyreste filmen produsert i Tyskland. Det er jo fun. Ja, 60 millioner Deutsche Mark koster den. Ja, eller Lars, som vi kaller det. Lars, eller Mark Deutsche Mark. Lars. Ja, så er det. Og det var også snakk om at i boka da, så var Atreyu grønn. Ja. Og det prøvde de seg på, men det var ikke bra. Nei, de har ikke helt fått det til ennå. Så hvem lager filmer om noen som er grønne, hæ? Det er ikke det, de har prøvd så mange ganger. I hvert fall ikke kvinnelige superhelter, eller mannlige superhelter. Jeg hadde jo mer lyst til å se de andre lilla dyr, og det var de jakta på, men de kom de aldri med. Lilla dyr? Har du lest boka, du? Nei, men at de sier det helt i begynnelsen når de skal ha fått tag i han, helten her, så er det steppelandskapet, de som hunter the purple bisons eller et eller annet. Ja, stemmer det. Ja, han nevner det. De nevner det et par ganger. Det er greia på en måte, men for alle ser det purple-gjengen. Det er egentlig i filmen veldig mange sånne scener som skulle være noe annet som de har kuttet. De har kuttet ting, og så har de... Og så altså, det er egentlig, for den som vet, veldig mange sånne, det skulle egentlig skjedd noe annet før den det som... Det er meget mulig. Det vil jeg tro. Men så har du The Empress da, en liten jente som var med, hun manglet et par tenner i filmen, som ble skjult av noen falske tenner, så gjorde at hun lespa da. Så det var en greie, så det var ikke planlagt, men det er kanskje mange som husker det. Ja, det er bare koselig. Ja. Jeg husker bare at de fleste overspiller noe inn i granskauen. Når du på en måte ser på filmen nå, da, så er det veldig sånn... Det blir mye sånn. Okay, ja. Hjelp meg! Ja, skal vi komme rett inn på det? Bare gjør oss ferdig med trivia her. Og så har vi til Oren, det er jo dette her slangesymbolet som biter seg selv i halen. Det er nå oppbevart av Steven Spielberg, av alle folk. Han har fått det i gave. Jeg trodde det var Steven Spielberg som hadde lagt filmen først, faktisk. For det hadde den Steven Spielberg følelsen. Det er Spielbergs greia, ja. Han føles, men ikke det. Men ikke det. Men forfatteren, han var så misfornøyd med denne filmen, at han ville ha den fjernet, og teksten fra seg selv fjernet alt. På det til og med å saksøke hele greia, bare for å bli... Alt gjorde han for å slippe at denne skulle vise seg verden. Og det er jo litt rart, egentlig. Stemmer det. Ja, det har skjedd før, sånne ting. Ja, men barndomsminnene våre, de gode, de er det noen som hater så mye at de ikke ville komme til verden. Ja. Så kan man nevne at dette filmstudioet i, hva er det, Bavaria det heter? Bavaria filmstudioet, det er et eller annet. Der er det da mye av disse her effektene fra filmen som står igjen. Og blant annet en slags versjon av denne dragen, Draco, eller hva heter det? Ja, for det var en stor... Falco, ja. Og det var 13 meter lang, den originale. Ja, en ekte propp på 13 meter, det er ganske sikkert. Ja, og 6000 mekaniske deler, hvis ikke det er fedt. Og så mye. Ja. Og likevel så han grusomt dårlig. Ja, det var pels og alt. Altså, nei, det gjør han ikke. Og det skal jeg ta senere. Ja, det skal vi ta senere. Men han spilte Falco, han var også, for de som har sett He-Man, så var han voice-actoren til Skeletor og Man at Arms og Cringer i He-Man. Hvem er best av han og da... Harald Mæle? Nei, han er Harald Mæle. Gmorg? He-Man er jo kommet ut på ny nå, og så har de jo da selveste Star Wars Luke Matt Hamill. Mark Hamill, ja. Det er han som spiller Skeletor nå. Ja, nei, jeg sitter nye. Jeg mener han. Jeg er ikke på hullet. Du mener han er bedre? Jeg mener han er bedre. Ja, jeg har fått se. Nei, men nå får vi begynne på selve filmen igjen. Trist gutt, frokost, keep your feet on the ground, boy. Og så kommer vi videre. Ja. Han ble jaktet av ungdommer, da. Det er sånn brutalt 80-talls ting. Mobbing var litt annerledes før. Ja. Ja, da var det, da pekte du... Da sprang de bare gjennom gaden, og vi er masse voksne, og bare, ja, vel, unger. Ja, de holder sikkert på mange ting. Ja, ja, ja. Det var veldig mye truserøsk før i tida. Mye folk som fikk... Men her var det da oppe i en avfallskonteiner, og der skulle han bare være. Han skulle bo der for noe av. Det var hans planlagte ting. Men hvor gamle var det, sånn? 9, 10? Eller noe sånt. Ja, og de skulle rane han. De skulle ha pengene hans. Ja. Og maten hans, og så skulle de banke han. Ja, ja. Men de gjorde det før i tiden. De stjal jo lunch money. Det var jo en greie. Ja. Det var The Holy Trio. Det var litt sånn det var. Ja, stemmer det. Når jeg var ung, så var det sånn. Jeg kjente mye penger jeg, på den tiden. Altså. Så kan du, altså, de som ser på denne, eller hører på denne podcasten, de har sett denne filmen. Så ikke så må de gå og gjøre det, for nå spoiler vi totalt. Ja, er det, må vi se som spoiler? Ja.
Jeg sa det jo nå. Det er jo det vi gjør, vi spoiler the hell out of everything. Så vi tar et kjapt, altså, for nå har jeg et poeng her som går på slutten da. Og det er jo... Du hopper dette, ja. Ja, vi hopper med switcher. Ja, hopper, ja. Ja, for det, at det, for det passer bare å ta det her, for det at det, du har en moral her, så tydeligvis viser at det du skal gjøre med bøllen, det er å angripe en basically med en drage da. Mm, ja. Så det er det du lærer av filmen. Ja, for det, men det er jo en fetisj ord. Ja. Det er jo en, altså det, det er jo en barnedrøm. Det å kunne ta de dumme og skremme av driten ut av dem. Hvis han hadde spist de i tillegg, så hadde det jo helt topp, sant? Ja, men... Som syvåring så er det jo helt magisk. Nå må det jo nevnes da, at når han kommer med dragen etter dem og sånn, det er jo ren fantasi. Det skjer jo ikke. Så, sånn sett så er det bare hans ting han har lyst til å gjøre i sin egen fantasiverden. Det skjer jo ikke in real life. Trenger du være med denne podcasten? Med elendige så meninger. Så den moralen er ekte! Sånn men jeg tror han fikk... Nei, det er ikke ekte. De sier det jo også i filmen at det ikke er ekte. Alt. På et tidspunkt så reiser han tilbake igjen til den virkelige verden, sier de jo. Men det er på en måte en historie for en annen dag. Vi slutter jo av med det. Så alt det der som han gjør i fantasiverdenen er kun i hans hode eller i boka eller et eller annet. Jo, men dette er jo magisk, så det skjer jo på en annen måte igjen, og det er likevel det som han får hevn da. Det er det ja, i sitt hode, ja. Ja, ja. Men på et eller annet tidspunkt så legger han fra seg boka og tar tilbake igjen in the real world og må fortsatt forholde seg til de mobberne. De har aldri sett den dagen. Nei, men det så... fikser de aldri heller, på noen måte. Det tar ikke noe mer tag i dette, liksom. Nei, nei, det, altså, det er historien for den dagen, det er alt jeg sier. La deg bare henge der, på en måte, men det er helt greit. Ja. Det men det er jo en gøy scene, da. Jeg tror han fikk smuglet med seg dagen ut, det tror jeg. Aha, lommen. Ja, lommen, og så fyrer han ut, og så var det en minutter. Ja, det var kult. Men kan jeg gå litt inn på han der kule fyren som går inn til i den der butikken da, som har boka. For han sier jo at, get out of here, go to the arcade. Where all the lights are. I like it. Ja, stemmer det. Men han, ja, du sier jo at han stjal boka, men han manipulerte gutten til å ta det boka. Men han gjorde det fortsatt for det. Han lagde, han visste at han er gutten der. Det vil være så umotståelig for han. Han kommer til å ta han, og det er det jeg vil. For det Fantasia skal på en måte funke. Han skal gi det. Han har lyst til at denne boken skal ta den. Men gutten i sitt hode og hans aksjon, han har stjålet den boken. Nei, for han roper, jeg har 20 lånt han. Han er ikke roper, han legger jo en lapp tilbake enn at jeg kommer til å levere den tilbake. Ja, han har 20 lånt han. Ja, det var jeg sa det i begynnelsen av seg. 20 lånt. Jeg synes ikke at stjeling der. Kan jeg få den der kola eksen? Eller kan jeg kjulåne han? Du kan stjele han. Ja, men det er jo en sånn fin scene der, på en måte, de har named opp masse gode bøker, da. Mm. Det er jo min, altså min barn, det var sånn bøker som jeg elsker. Det er jo CV'en min, egentlig, når du har å liste opp der, denne gamle grisen. Han sa ikke gutten med gullbuksene, så da kan det bare være, tenker jeg. Det er kun se på film. Det er svensk græl. Nei, den leste jeg. Den var kjempegøy. Stemmer. Boka, altså. Ja. Det er på lørdag. Det er sånn brus må man ha når man er på live. Det synes jeg. Det er ikke det med brus. De burde jo sponsre oss noe massivt, for dette er den beste brusen i hele verden. Så, ja. Nei, men... Han sniker seg under ansvar. Ja, han sniker seg under ansvar. Og vet du hva, det er her jeg kjenner meg litt igjen. For jeg var litt sånn drømmer, så syntes det var kjipt å gå på skolen, og det var litt grann sånn mobbing og konflikter med store gutter. Så jeg kunne, altså jeg kjente meg igjen i det. Det hadde vært herlig å sove på et loft der, og leste Treasure Island eller et eller annet, i stedet for å sitte der i mattetimen, som du i tillegg har kommet for sent til, på grunn av mobbende unger. Ja. Så jeg identifiserte meg med han gutten, og det gjorde nok at det ble en veldig sterk opplevelse for meg da. Som også hadde lyst til å sitte på dragen og ta mobbera og, ja. Du kjenner meg igjen, jeg traff meg også på ganske mange måter. Jeg tror det var kanskje litt av det som gjorde han så veldig populær, for han traff nok veldig mange. Jeg tror nok han berørte et tema som var veldig popis. Stemmer det. Og jeg hadde foreldre som sa at de må få HV ut av skyene og get the job done, og jeg, men jeg hadde lyst til å være He-Man og sånt. Jeg synes det var kulere. Ja. Men det er nå filmen starter, sånn. Mm. I forhold til det du har sitt på coveret og eventuelt sitt traileren til, alt det sammen. Nå starter filmen, og han åpner boka. Stemmer det. Da kommer fantasiens verden. Og da kommer ned en kjempestein på motorsykkel, eller et eller annet sykkel. Ja, det er en trihjulsykkel sikkert, eller tohjulsykkel med trøyarting. Stemmer det, og så har du handlet om flaggermus og... Ja, om flaggermus også. Det er noen rare greier egentlig. Og så har du handlet irske med sånn hatt, sikkert irske. Hva heter de irske... Figurene små... The Leprechaun. Ja, Leprechaun. Jeg tror det er Leprechaun han skal være der inne.
Det er noe sånt, eller snake. Racing snail. Og han heter Teeny Weenie. Han gjør det, ja. Ja, altså, men der må jeg jo si, jeg var veldig overrasket av de effektene, og det så jo ganske bra. Det holdt seg der, ganske bra. Practical effects, kvalitetseffekter, altså. Ja. Men det var litt Muppets i tillegg, altså det er litt sånn, det er jo, ja, enig. Hva du mente var Muppet? Altså, Racing Snailen var gjerne litt Muppet. Jo, ja, men... Ja, Batten er Muppet. Batten, ja. Og selve Rock Giant er Muppet. Ja, men den så, jeg følte den så mye bedre ut da. Jo, men det er ikke dårlig. Det er bare Muppet. Ja, ok, du bare... Det er ikke et dårlig tegn. Nei, for det, jeg kaller det en Puppet når det bare, så kaller jeg Muppet når den stikker ut sånn som den i Star Wars. Nei, for det er veldig... Det er Muppet Puppet. Og det ser han på en måte. Det er det Jim Henson som har vært i det bildet, type ting. Det er en greie som er brukt, og da er det sånn. Det er mye liv i disse... Mye... Det er mye skjerm, og det er mye... Ja. Det har mye med seg på en måte som passer veldig godt inn i en sånn fantasiverden, og det er Muppet Puppet. Men det er en ganske interessant scene egentlig, for det er veldig uvanlig, for de tre karakterene der, de har ikke noen stor rolle i den filmen, men de får på en måte lov å introdusere alt som skal skje. Ja. Og sitte der og ha en trio samtale, og jeg tenker jo, de skal vi få se igjen, men nei, de er basically noen du vinker det en gang senere i filmen, eller så ja, er de nesten ikke med. De er mer for oss å sette dette, altså de er bare sett litt sånn, de er en fin måte å gjøre exposition på. Det er helt korrekt, det var det jeg skulle fram til. Ja, de interesserer i verden, hva problemet med verden er, at det skjer i hele verden, med alle type folkeslag, som de er helt forskjellige, store og små, og nå må det fikses, så vi må komme oss og se hva som skjer. Og det var her, altså her gjorde de med dialog, sånn som mange av de verste ja, men de gjorde det egentlig ganske smooth, synes jeg. Det hørtes ikke sånn slitsomt ut, som det ofte blir. Ja. Det var litt grann, ikke helt enda, for han forteller sin ting, og så reagerer de på en måte med sånn, og så plutselig så snur de seg, ja, det skjer også med oss, og de tog de ikke gjenkjenne det med en gang. Nei, det er sant. Og det var litt rart. Jeg er enig. Så det var bare litt grann off akkurat det, kunne være litt mer smooth, men det var det eneste. Men det kom ikke med rullende tekst på en måte. Altså det var ikke det var, og det handler om det, at de klarer det er ikke en ball of text. Nei, sant? Og det er veldig bra formulert. For det er ikke noen som forklarer oss det direkte. Det her får du på en måte se at det, til og med de store og de små blir påvirket av dette intet som kommer. Monstre på hundrevis av meters høyde, sant? Så det er en fin måte som sikkert viser det. Så reiser vi jo sammen da til The Ivory Tower. Jeg alltid synes det er kjipt med sånn helt hvite tårn. Det ser helt sånn... Jo, ja, men det var i hvert fall en del lys rundt det, og så var det på en måte sånn som det var skulptert, og så hadde det på en måte en visuell liten sånn... Jo da, men det er sånn jeg trodde himmelen så ut før, da hadde jeg ikke lyst til å være der, for det så ikke alle bare med harper, og så alt er kvitt. Så greier det kjipt ut. Ja, jeg likte det visuelle av det. Jeg synes det var ganske stilig lagt opp. Og, eller sånn det så ut på en måte, det var... Det gnistret litt gjennom skjermen til meg i alle fall, selve det visuelle opplegget med den plassen. De hadde tydeligvis et bredt spekter av raser og dyr og vesener som skulle være her. Nesten hele verden skulle være representert, men jeg så gjerne sånn 20. Ja, in the throne room. Hva synes dere om den mixen av... Ja, mye ansikter på gang. Veldig, veldig store ansikter, til folk som hadde to, og folk som hadde tre ansikter. Ja. Så det var ansiktsgjengen som hadde kommet. Og veldig, veldig mange av de, og ikke så mange andre som var døpte. Nei, det var ansiktsgjengen som ble lov til å være der. Så, ja. Det var det viktig med at vi hadde et godt ansikt. Ja, det var liksom det hvor mange får lov til å komme, så var det en som sto, en vakt som sto i inngangen der, og sier, ja, vi får lov til å slippe inn 100 ansikter, og så kommer det der, han på 3-3-3, tar på alle plassene. Ja, for det, altså, men det er litt sånn, hvis du står på søknader på litt sånn, på forskjellige jobber da, så er det, der det gjerne ikke er så mange sånn, at du ikke trenger så mye bakgrunn for å få den jobben, så pleier du å si da, hva trenger jeg for å jobbe her? Ja, du trenger et ansikt. Og da er det jo klart at du stiller jo veldig langt frem i køen hvis du har fire ansikt. Ja. Og så store. Ja, stort ansikt. Eller med kjempestort ansikt. Oi. Stemmer det. Men så er det jo det, altså, så forklarer de om what's the problem her, og så, nei, det er den store krigeren som skal ordne dette. Og det er jo selvfølgelig veldig kult for unge Kenny å se at det er en ung Atreyu. Ja. Som er bittelitt eldre enn jeg var, så skulle jeg innrette alt. Men jeg følte det var litt sånn diffust i oppdraget hans. Ja, hva er det han skal? Ja, han vet jo, jeg får ikke klar beskjed om hva som nå skal skje egentlig. Nei, men han sa han skal klare det. Ja, for han har ingen, og det er vel kanskje det som er han. For det er jo håpet, på en måte. Det er litt grann det handler om, at en skal ikke være leisig, en skal være pågangsmot. For med en gang en er leisig, så forsvinner. Så det handler jo om å tro. Ja,
Nei, så han går jo med frisk mot, tar med seg R-tags ut og rir in the swamps. Og der kommer jo den store traumen min fra barndommen, rett i trynet på meg. Swamps? Ja, hesten synker. Ja, stemmer. Og hvorfor synker han? Fordi han gir opp. Gir opp. Hesten gir opp. Ja, stemmer. Han gir opp. Stemmer. Helt riktig. Dritthest. Dritthest, ja. Ja. Ingen, men, og her det jo litt av greia, da, at han har fortsatt håpet, så derfor synker ikke han 100%. Så det han selv, da. Stemmer. Nei, han synker ikke. Selv etter at attacksmodet har sunket, så synker jo ikke han. Nei, han ikke. Det veldig godt poeng. Det tenkte jeg egentlig ikke på. Men det jo veldig bra. Bra skrevet, egentlig. Ja. Ja. Jeg synes det var skrevet i bok om, da. Ja. Ja, det var rart. Men hvordan følte dere i dag, når dere så ser det? Eller hvordan følte dere i gamle dager? Det var veldig, altså, dyr har jo på en måte, og det er jo det der med, dyr har jo en forsterkende effekt da, sant? Mm. Hvis du på en måte mister en hund, sant? Så har du John Wick for eksempel, altså, det er jo veldig bra virkemåter for å vise hvor fælt det er, eller hvor bra ting er, eller hvor snille de er, så du måtte ta vare på dyr og grine for dyr og sånt. Du får på en måte en økt sympati for alt. Ja. Men det var selvfølgelig, så reiv jo det i rota den gang, når jeg satt på kino der, da var det å gjemme seg. Mm. For at da kom det opp følelser på en måte vi ikke var helt klar for. Mm. Det var jo ingen som advart om det før en gikk inn at nå skal hjertet ditt bare trøs på hardt. Vi satt 13 gutter i bursdag med tårer i øynene og prøvde å være tøffe og modige, men det, ja. Det tror jeg litt, og dette må jeg bare ta, for jeg tenkte, skal jeg se det senere i filmen, eller skal jeg se det? For jeg føler på en måte, det er så viktig til å få fram, for det som er problemet, nå om dagen, i forhold til før, der filmene på en måte har et konkret publikum. Mm. Så har de da jobbet, altså det er så striggla og så ryddig, sant? Mm. Den filmen, den er smørt inn, han skal treffe akkurat, sant? Han er på en måte lagt som en silkehandske, så det skal passe hånda. Denne filmen her, den er litt all over the place. Ja, det er. Han er egentlig alt for mørk og skummel for en barnefilm, samtidig er han alt for barnslig for en voksen film til tida. Og dermed så, men egentlig sier han med det den perfekte barnefilm. Ja, jeg er enig. Fordi han lager R, og han gir håp i samme serie. Ja, det finner jeg. Som barn ser det gjerne litt for skummelt å se det. Ja. Men det er jo det som gjør det så bra, fordi sant, du husker det for alltid. Det kommer med hva barnet snakker om da, om det er en 5-6-åring eller 9-10-åring. Det er jo modenheten til ungen som avgjør. Sånn, hvis han synes det er sinnssykt skummelt, og det sitter igjen, så er det helt greit. Men hvis han har mareritt i 8 uker, så er det ikke greit. Ja. Så det er jo det. Så, Det ender fortsatt, selv om han har mareritt i 8 uker, så ender filmen bra. Så han tar med seg den følelsen han hadde med den reisen der, som egentlig endte bra. For det er jo det som er litt sånn med filmen sin pakke, da, det er at han gjerne er litt vel skarp for visse aldersgrupper. Men sånne filmer finnes ikke lenger, jeg prøver å si. De er for glatte. Det er ikke en smunneskatt. Anime gjør nok litt av det samme, for de har andre aldersgrenser igjen. Ja, de treffer opp. Ja, de kan boke litt sterkere virkemåter. Ja, for jeg kan jo nevne selv, den dag i dag så synes jeg det var veldig trist med den hesten av Delis, for det at scenen blir forsterket av veldig god musikk, og så synes jeg at Trey spiller bra der, hesten spiller kjempebra, og han som sitter og hylgriner med boka, han var egentlig den som var verst å se på. Ja. For han sier, og så bare rinner han. Og så kan jeg nevne at jeg har et par kids her i huset som ikke er kids lenger, og en av de spurte jeg, har du lyst å være med å se den? Om det er den med den der hesten som dør? Oi, oi, oi. Ja, så jeg, nei, vi skal ikke se på den hestegreien. Nei. Det er godt ærsen. Ja, så da det funket liksom 20-30 år etterpå med den hesten. Ja. Men du så jo med en yngre person, hvordan gikk det med hesten? Nei, han synes ikke det var så veldig trist. Nei. Men han visste om det. Ja, ok. Så han satt nok bare og ventet på det. Nei, det har vært en meme som har vært i, sant, så lenge internett har vært. Det er jo satt på TikTok i det her. Så det bildet har gått i all tid. Så han er veldig klar at det kommer til å skje. Så han satt bare og ventet på det, tror jeg. Og hadde, når du vet at det kommer, så bare ventet på det, så ble det jo ikke noe. Nei, for men jeg satt jo i den tiden og lurte på, de har ikke drevet, nei, de drev ikke hesten. Kan ikke drevet hesten. Nei, du får sjokk. Ja, ja. Og det gjør jo ikke han. Og da blir det heller ikke impact. Nei, det er sant. Nei, det var godt å få unngjort den scenen, så kan man tørke tårene og gå videre. Men liten fun fact som kom på her, Eines, det er jo at The Neverending Story
jo lagt i samme studio som Charlie and the Chocolate, med han, den som du ligger av de. Ja, Gene Wilder. Gene Wilder sin. Og Sound of Music og The Great Escape er lagt i det tyske studio. Og alle disse tingene her er en ting du kan gå og se der. Det er en bra studio. Ja, ja. Så i München. Så det har jeg lyst til å reise. Jeg skulle skumt reise på Expedition. Ja, for det er ikke så langt heller. Nei. Så det er... Så det er Germans. På en måte, tips til dere som ser eller hører på. Stikk gjennom ja, Bavarien i München. Yes, så stikker de jo til Mala The Ancient One, skildpadda. Kjempestore skildpadda. Den, den er helt lik, det er mor det til. Ja, mor det til. Ja, det er helt lik. Ja, ja. Men det, den, den var en sånn ting som på en måte en husker veldig godt, fordi det var veldig skummelt, og det store ugen, og det, altså, det, her igjen så er det sånn, den, den fantasien som skulle til for å lage dette her, synes jeg er så... For det, nå har man sett så mye, men det er jo en eller annen som kom på det. Ja, ja, det er det jeg sier, det er veldig fantasifullt opplegg. Ja. Det er jo en vanvittig skapning, men også tilbake bare det tronrommet viser godt, eller godt fantasiene våre, men det, alt det de gjorde der, det var så random greier, at det var bare helt psycho. Ja, stemmer det. Men kjempekule skildpadde, og man drev med nyste, for han var laget som ungdommer, det synes jeg var en ganske fascinerende ting, men ja, det, nå let sikkert mange tusen år, så ja, det er liksom spesielt når det kommer noe sånt. Men det var et godt bilde på litt sånn gamle, annoying folk, som ikke bryr seg om noe, jeg blir ikke så gammel, jeg drit i det der, altså. Ja, samme, det er vel. Ja, sant. Ja, det, så det var et godt bilde på. Ja. I don't give a flying. Hvor førte han det med den skildpadden igjen? Jeg tror hun måtte jo svare på at han måtte til The Oracle. Ja, hun ga vel egentlig en... Ja, det. Og det var 10.000 mil vekke. Ja. Stemmer. Ja. Men så sovnet han eller et eller annet svimte av. Ja. Hva var det nå igjen? Ja, og det er det som er på en måte litt svagheten i filmen, for det er bare en kopp av at plutselig bare Falco så redde, kom bare inn fra nowhere og bare... Ja, for de kjørte en... hva er det? Den er jo brukt i Lord of the Rings, med de der som plukker. Ja, det er den Eagle-greiene som kommer rett til Gandalf. Ja, hva heter de Eagle-greiene? Men Gandalf, han kaller i hvert fall på den Eagle. Ja. Ja. Så det er i hvert fall noe de har kommunikasjon med, det er en plan utegår. Ja, det var da jo en grunn til at de ikke kom før og alt det greiene der, det var forklart altså. Det, men her var det nok noe som manglet litt igjen. Og her virker det som at det skulle vært noe mer, som ikke var der. Ja, hvis vi ikke har forklart godt noe, Falco kommer jo, altså denne dragen, lykkedragen, eller hva er det for noe, den kommer jo å redde han, og så er han bare fremme. Ja, og den Falco var jo på en måte sånn... Den, manus. Den, det er der en, der mangler noe der, så enkelt er det bare. Den er litt veldig. Men det var kult når jeg var liten, for da brydde jeg meg ikke om sånne ting. Da tenkte jeg, det var flaks, liksom. Da tenkte jeg, trekte ikke. Og så, hvor er han nå? Hva som skjer? Vi snakker fremme, wow! Ja, for det var plutselig så snudde det igjen, sant? Fordi at det skjedde noe positivt, og det var det som var hele greia da, at det er håpet leve, sant? Og det var jo, jeg har jo gjerne tenkt sånn at det var ikke bare han og Leina som skulle på den reisen der. Hele det universet ville jo at han skulle komme frem. Ja, definitivt. Og det er klart at den dragen der, og, den, og det, det er litt sånn som nå da, så på en måte lager de alltid en sånn, de lager alltid en bamse så de kan selge. Og det følte jo gjerne denne her Ova, at det var en sånn, du kunne selge her på Disney-butikken. Ja, det kan du si. Hadde jeg kommet i dag, så hadde det vært en bamse, ja. Stemmer. Det kan du si. Men du kan si, det er noe som er veldig bra med denne Falco også, og det er at han representerer veldig lys igjen. For da, du har sett mørkt, mørkere, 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 hele veien i den filmen da. Alt er håpløst, 10.000 mil, og alt er fokt. Men så kommer denne dagen bare snille og greie, og sier, jeg bare, smiler og er klar, så ordner alt seg. Det, Hakuna Matata-dragen. Ja, Hakuna Matata-dragen. Så det var egentlig litt sånn, jeg husker når jeg var liten, så jeg bare, nå er det jo håp. Ja, men den proppen der, den digger jeg. Den dag i dag, synes den ser kjempekul ut. Hele den dagen. Falco. Jeg også synes det. Og den ligger med mekanikkene, alt med ansiktet, alt det sammen, det er med på puppet. Og det er så charmerende. For det, jeg ble ikke dratt ut, for jeg er så fascinert av den skapningen. Den er såpass... Altså, han emoter jo på en måte følelser og snakking, etc. Og det fungerer. For jeg ser jo selvfølgelig det er dere ting, men det er så charmerende hele greia, synes jeg. Jeg så faktisk på en liten dokumentar hvor de viste både gemork og litt grann fra denne her, hvordan de hører på dialogen selv, mens de sitter og styrer. Så ser du at de sier han med munnen, mens de styrer og drar i nasa og munnen og alt sånt. Det er veldig fascinerende å se på. Nei, jeg synes det er veldig kult. For det er...
når det er praktisk også, så har det en litt mer skjerm med dem en gang. Det er en dybde der som du ikke får så godt til på. Altså kun CGI, det er jo denne blandingen den gjerne ser nå, at den har både CGI og da får den gjerne det samme. Men den der flate, jeg klarer liksom ikke å få den dybden til det. Uansett. Nei, det gjør ikke det. Det blir tegnefilm. Ja, men etter hvert så kom, de nærmer seg jo, eller han nærmer seg den der orakelet, var det? Ja, det er ekte par som bor ved orakelet der, med det tårnet. Og det skal... ekte par, det er jo tidenes beste eksempel på gammelt ekte par. Ja, definitivt, det er det jo. Der får han far kjeft av mor, for han er så klønet og ikke gjør ting rett, og passer på deg selv, og kjart deg, og ja, alt det der som jeg må høre her på. Ulykkelig ekte par. Han gjør det samme idiotiske greiene hver ene, for bidige dag. Slitt om matkjæring, sant? Og så, maten er klar. Du er vitenskapsmann, ble. Da kommer den fjerde scenen, det er jo, det er jo greia. Ja, for da har du disse to statuerne, og så skal... Så er det en gyllen ridder som skal ri gjennom, eller går gjennom, Ja, for han er mann, han står og ser med en sånn, og så ser om dette her går. Er han verdig, liksom? Mm. Og hva er verdig her? Ja, det er liksom, det er en som, hva var det jeg sier? Det er en som er ren i hjertet, som ikke, nei, en som ikke vet verdien av seg selv, sier jeg. Ja. Men ikke tviler på seg selv, var det ikke det også noe greier? Det er en som ikke vet verdien av seg selv. Ok. Mm. Så ja, det er veldig sånn hårette sånn. Ja, men han blir jo beamet da i hel. Han ble jo godt stekt. Han ble godt stekt. Og så skal, men det må jeg si, når Atreyu da går ned og skal gjøre dette, det er veldig kule scene, for uten at du ser det sånn matte painting bag, og at det ser litt dårlig ut i dag. Men dramaen de bygger er kule. For musikken og lydene de bruker der, når han går sakte med det, det synes jeg var kult i dag da. Det er sånn episk. Det fungerer ganske bra det. Og med en måte at når det revealer han hvor svittet han sikker på bakken egentlig er. Ja, han er game over. Da er vi tilbake på Mareritten Lloyd. Ja, stemmer det. Men det er virkelig en sånn kule oppbygging av at det her er farlige greier. Ja, dette er ikke noe å leke med. Det er ikke sånn som nå, der de hadde på en måte eksplodert. Og så er det jo vekke. Ja, ja, det er bare sånn... Men du vet, her stiller jeg også spørsmål da. For han er tydeligvis ikke worthy. Nei, han er jo ikke det. For denne her begynner jo å bine. Ja. Og så viser seg det jo bare å springe litt kjapt. Han, for å si sånn, Erling Braut Haaland hadde murt i øynene der. Ja, men han er jo worthy. Ja. Han er ikke worthy i det hele tatt, men han var raske. Og det var tydeligvis de to tingene. Det var det som egentlig var greia. Bare kom i rest i øynene. Ja, eller. Og det kjenner jeg var litt skuffende. Det er egentlig en plot hole. Ja, faktisk synes jeg, ja, det er en snodig ting. Det er en veldig snodig ting. Kan det være det de har skrevet i utgangspunkt? Det er også veldig feil. Det er en grunn til at mannen som har skrevet boka ikke ville være involvert her. Ja, det var noe med de statuene. Om det var de første eller de andre, eller om det var alle. Men det var i hvert fall at de egentlig ikke var fysiske i boka. Så det fungerte nok på en litt annen måte da. Skulle de vise det visuelt da? Men vi tenkte han ikke på at han ikke var bjørn. Det var mer det at han slapp unna. Så flaks for han. Ja, det var veldig rart. Jeg reagerte veldig på det nå når jeg så han bare, herregud, han er ikke worthy han. Han bare han tog det cheat. Game cheat. Hvem er egentlig worthy, sant? Hvem er det skulle... Hvem er det hette når du tar også, når du tar så går fort gjennom et spill? Det er et ord for det. Check speedhack. Trainer. Speedrunner. Han speedrunner. Ja, det stemmer det. Speedrunner, never ending story. Ja. Det er jo det han gjør. Han flyr opp på dragen og stikker igjen. Ja, ja, ja. Hit the run button. Han bare hit. Ja, men er det der at Atreyu etter hvert merker at det er en som leser boka her? Ja, han går jo frem til orakel nummer to, eller port nummer to, gate nummer to. Ja. Og der er det et speil. Ja. For han skal se seg selv, sin egentlige jeg, og da ser han jo, altså Bastian som leser boka. Ja, hva er det vel frem til da? Nei, det er vel frem til da, at det her, denne historien handler egentlig om han som leser boka, og ikke om Atreyu. Ja. For det er egentlig protagonist, er ikke det det heter? Er ikke det de gode, eller er det antagonist? Antagonist er jo anti. Ja, protagonist er jo pro. For det er egentlig pro, det er to pro som blir en på en måte. Ja, ja, ja. De er egne samme person på en sånn snodig måte. For det er egentlig litt rart å ha to protagonister på den måten der, men det viser seg jo å være en forklaring for det. Ja, nei, det er en spesiell historie dette. Det er han bygd opp på en rar måte. Ja, takk. Men ja, da freaker jo han litt ut også, han Bastian der. Ja, da får han litt sånn panikk, ja. Ja, what the hell's going on? Ja, og det er en kul scene. Den likte jeg veldig godt når jeg var liten også, for jeg også sa sånn, hey, what? Ja, det ble liksom, men, det ble liksom... Han bryter fjerde veggen. Ja, ja, ja. Så...
Ja, og da får han jo vede at noen muffins på gang av treo, og får egentlig også svaret til hvert at han må jo da reise og finne et menneskebarn som da han skal hjelpe til med å få løst verden her, så er det menneskebarn som må navn i denne her keiserinner i et nytt navn. Ja, og det er det, ja, det er litt sånn kjedelig løsning. Enten kjedelig, det er bedre det enn en sånn rosa beam opp i taket og en kjempe stor monster som skal, slås mot, mener jeg da. Det hørte ikke veldig originalt ut, det kunne jeg prøvd i den filmen. Men, nei, så er det vel neste jeg har notert, det er feiten mot Gmork, eller du hadde en annen mening at dette var en dans, eller var det et... Ja, det var feit, altså det var bare, det jeg synes var det svakeste i hele filmen da, det var denne scenen, akkurat den, for det er selve Gmork er kule, og han snakker, og han forklarer på hvem han er. Tale på en time. Han dritsur fordi at han hadde en han skulle ta oss og kjøre ned og kjempe, på måte før intet kom. Han mistet på måte trackingen på, han vet ikke hvor ned henne, heter Trey og bla bla. Og så sier han, jeg er Trey, kom an nå, sant? Og så hopper jo da han ut, sant? Og neste scene så ligger han bare oppe på han. That's it. Ja, det ble nesten det. Ja, men det var det som skjedde, sant? Han bare ligger sånn. Ja, men de har... Det neste bildet, det er ingen bevegelse her, han ligger, de ligger bare sånn. Det er bare, det var egentlig en scene. Det er jo hatt av siden. Ja, men vi tenker etterpå at vi så mer enn men nå, for da så vi jo mye mer. Vi visste jo at dette er jo umulig for at Atreyu å ta han Gmork. Men det, de klarer ikke å løse et eller annet hvordan vi skal gjøre det. Vi har ikke effekter til å gjøre dette. Og den skipper bare, og så ligger han bare der død nå. Men så var det bare smart fordi han lander oppa kniven. Han lander, og det var en sånn ting han gjorde gjerne for oss, sant? For å forklare hvorfor lille Atreyu klarte å ta knekken på den store. Ja, ja, det var helt greit. Men det var bare svagt gjennomført på det at de løser det sikkert ikke, for han ikke ut av måte å gjøre det på. Det var litt sånn som Evander Holyfield mot Mike Tyson. Følte sånn. Du forventet en kamp, og så ble det bare... Ja, bare denne her var litt kortere. Men det ble bare vas. Ja, det ble vas. Og så var det litt sånn. Men de prøvde også å få et bilde på da ondskapen, som var svært intet. Ja. Og denne Mork var jo leid inn av ondskapen, på en måte. Som da egentlig litt tullete arbeidsoppdrag. Ja, det er et tullete arbeidsoppdrag. Nei, men det de også hadde til felles med den kampen, det var at de ga, altså, det var veldig mye klemming rundt den. Ja, det var bear wolf hug. Stemmer det, stemmer det. Så det, nei. Men men det var det, er det noe mer senere og sånt dere synes vi kan jobbe litt om? Ja, altså nå kommer det jo da helt til slutten. Etter denne fighten mot Gmork og sånt, så reiser jo Hanne Falkor tilbake til The Golden Palace. Ja, for det er det siste, for det er alltid nesten vekk. Ja, nå er det nesten alltid vekk. Det var en sånn prikk igjen til det kommet omtrent. Ja, etter hvert er det det. Men, det var veldig trist å ødelegge det egentlig, det var jo ingenting. Ja, det, jeg husker det var veldig sånn, men den satt, jeg husker når jeg så det, så satt den egentlig med en sånn desperasjon inni seg, og at jeg tenkte, nei, det går ikke, det kommer ikke til å gå. Ja, ja. Altså, du var på den tiden der, så visste du ikke at det kom til å gå. Nei, det var ikke det. Du var ikke så nei, erfaren. Nei, men jeg reiser i hvert fall tilbake igjen til Ivory Tower, og da går det, han trer jo inn til hun kjesser inn, og hun sier jo det på en måte at jeg har visst dette her, og det som må til er du har med deg menneskebarn allerede, og det må på en måte nevne meg på en måte. Og så gjør jo Bastian ned og går til vinduet og brøler. Etter mye om, men at det frem er det dette her, er det sant? Hvorfor, så gjør han det? Jeg har jo fått beskjed om å holde beinet på bakken! Ja. Slutt av drømmer, jeg skal ikke gjøre dette! Ja. Men så gjør han det jo, og så på en måte, plutselig så er han jo liksom der, i samme, og får beskjed om at det er det alt sier. Men, for meg, når jeg så den jeg var liten, sånn, så tenkte jeg at det er enda håp. Det er noen av riket, og hun er nå i navngitt. Ja. Det var det jeg tenkte. Det var på en måte, alt var ikke mørkt da, for da var det, det lyset var det enda. Og da var det håp. Og det var det jo. Ja, og han sa, moon child. Men det hørte du jo en gang, men det hørte du ikke på, på filmen. Moon child? Moon child er navnet. Han gjør det. Stemmer. Ja, for jeg har aldri visst navnet. Var det Moonchild han skrek ut? Moonchild skrek han ut. Altså, helt vanvittig. Det skulle egentlig være Morsi. Det var litt annet. Jeg tror, som jeg har forstått det, så tror jeg det er, uten at jeg er sikker på dette, men jeg mistenker at det var
Nå sitter du og har fri diktning. Moonchild er det han roper. Han roper Moonchild. Jeg aner ikke, så jeg er åpen. Hvorfor han roper Moonchild? Det spekulerer jeg i at det er kallenavn Moro har gitt han fordi han er en drømmer. Nei, for det han tidligere filmen sa han skulle gjøre, og det som var på en måte avklart han skulle gjøre, det var å rope Moro sitt navn. Ja, men det gjør han ikke, og så er Moonchild. Ja, ok. Nei, jeg vet ikke, jeg har ikke, det er også helt banalt. Ja, ja, ja. Det er ikke så... Makes no sense, men ja, kanskje. Kanskje mor heter det. Kanskje jeg har feil. Altså, det, kan det kan være mor heter ja, Moonchild. Men sant, når jeg tenker på nå, hvordan denne filmen egentlig er, så er jeg lurer på om egentlig dette er bare drugs, hele greia. Jeg mistenker det var mye drugs. Ja. Det var mye drugs i Hollywood på 80-tallet. For det at denne boka er jo, hvis ingenting skjedde, så er jo det kjipt da. Og da er det jo, dette er jo egentlig bare det skjer når du tar drugs da. Hvis du er heldig med rusen. Ja, at ungen har drugs, altså. Ja, hvis du er heldig med rusen, så er dette bildet på hvor de ruser seg vekk fra virkeligheten, og så drømmer seg inn. Ja, hvis du tar sopp da, så skal jo det på en måte ha en sånn helende effekt når du på en måte får sett at du har håp og alle disse greiene her. Okay, hva er det dere sitter igjen med som filmens moral? Hva er budskapet for filmen her? Hva er greia? Aldri gi opp, var det for meg. Aldri gi opp. Ja, aldri gi opp er greit. Men jeg vet, jeg er veldig usikker på budskapet. Det er jeg. For meg så jeg... Slår til bøllen. Jeg mener i hvert fall jeg har en tolkning som jeg tror. Som jeg sitter igjen med, definitivt. Ja. For det blir jo opplyst, veldig ofte i filmer, så blir ting opplyst helt i begynnelsen av filmen. Hva er målet her? Målet hans er at han må komme seg videre i livet etter morens død. Ja. Og så kommer det en lang historie, sant? Der det åpner det sagt, han må si mor og sitt navn. Mm. Så han brøler ut, og samtidig så er det på en måte at det er veldig mye turbulent som skjer under hele boka. Mm. Så går det også på en måte med svampen, når hesten synker ned, som er tatt av sorgen, og Atreus går videre, så kommer over. Ja, jo, og sorg vinner håp. Sant? Så er det på en måte, alt dette her virker til å være en slags bearbeidning og behandling av sorgen for å komme videre i livet. Mm. Men du får aldri en avslut med faren igjen. Får ikke på en måte en... Nei, men altså, de har jo valgt sine greier på en måte, ja, for kortene. Ja, men det er, jeg tror også det forfatterne boka har gjort her. Dette er en bearbeidelse av sorg og tap på en måte av en veldig nær person. Mm. Og det som skinner gjennom også, at det håper seg vinner slutt, og at livet må gå videre på sin måte. Ja. Og så er det sine verden at det åpner seg igjen. Det kan være et godt tips, det. Jeg synes det var veldig bra. Veldig bra. Vi har fått med oss et geni, så da... Ja. Men uansett, da er det kanskje på tide med snutten som heter filmens Rocket Man. Rocket Man incoming! It's you again. You're the Rocket Man. My rocket, it's man. Yep, og for deg så lurer, det er... Ukens, eller filmens Rocket Man, det er om det er noen som ble elevert til nye høyder på grunn av denne filmen. Jeg har en veldig klar formening om det. Det er så Rocket enkelt Man. Svar ja. På denne her filmen og, her. Er det Bastion som ble fotograf? Nei. Det er Teeny Weenie. Teeny Weenie. Teeny Weenie. Ja, han fikk jo det... Jeg tror jo. Ja, nei, Teeny Weenie. Hvem er Teeny Weenie? Teeny Weenie, ja. Han der leprekan fikk. Ja, på sneilen. Ja. Ja. Han har jo spilt i masse storfilmer. Har han? Ja, ja, ja. Okay. Han har spilt i blant annet Charlie i sjokoladefabrikken. Ja, for han var Ompa-Lompa. Han er Ompa-Lompa. Stemmer det. Jeg vet ikke om han fikk en stråle. Men det er jo Wolfgang Petersen som er definitive svaret her. Jo, men det, vi er jo åpne for meninger. Ja, selvfølgelig. Det er jo selvfølgelig stort vært Ompa-Lompa. Ikke tråkket på dem. Hva har han spilt i? Jeg husker ikke akkurat nå, men jeg mener det er en film til som er ganske... Men han ble i hvert fall litt elevert her nå, mener jeg. Ja, men det er en. Det er altså helt ordentlig. Men den filmen er jo fra før denne. Ja, det var han kanskje. Jeg kjenner allerede hva det kjennes da. Ja. Men altså, Bastien også, han har spilt jo diverse ting etterpå. Ja, og en del barnefilmer og så videre i vårt tale. Så det var... For det han kjente er Wolfgang Daryl. Cocoon, ja. Cocoon 1 og 2 og Daryl. Men han sluttet i 1989 allerede. Så. Ja, men han var bare på en måte, sant? Han fikk litt mer ut av det. Stemmer. Men den lengste karrieren her, det er selvfølgelig Wolfgang Petersen. Det er Wolfgang Petersen, og han begynte... Det var hans første engelsktalende film. Og han endte opp med å lage filmer som In the Line of Fire, Outbreak, Air Force One, The Perfect Storm, Troy, og ja,
det var vel siste suksessfulle film før han endte opp med Poseidon, som ikke lykkes helt. Jeg likte og, Poseidon, selv om det var en nedspilling. Ja, jeg synes det var ganske kul. Han har i hvert fall 5,6 på IMDb, og han lagde ikke en film før 10 år etterpå igjen. Ja, men det var fordi at jeg elsket jo originalet Poseidon. Jeg elsket det opplegget der, den historien var så kul. Ja. Så bare det kom igjen, så var det bare... Det var ikke Kurt Russell også, var jeg den? Jo, jeg tror det var Kurt Russell. Jeg husker bare veldig skuffet. Ja, Kurt Russell er jo the man. Men... han er mye bra. Han er mye bra. Ja, så det var bare det tidlige... Så var Tini Winnie da, som var den meningen om. Ja, Tini Winnie. Men var det noen som så Wir gegen die Bank i 2016, som kom 10 år etterpå? Ja. Vi går i banken, nei, vet jeg ikke. Skal jeg med å spørre kona som jobber i banken? Men det er litt artig, for det er veldig mange forskjellige sorter av filmer han har vært innom. Ja, han er all over the place, det er artig. Ja, og det er pandemi, og det er action, og get off my plane, og ja, mye rart. Men går ifra das båt på en måte, som er en blitunge verdenskrigsdramafilm, og Pondus og Rang, så han så kom til, det er så langt hopp, at det er ikke måte på, det er fascinerende. Og så går vi til da I skuddlinja, som en virusfilm, pandemifilm, sant? Men det som tyder på at han ikke er Reid Leisel da, at han har vært med på manus på veldig mange av disse filmene. Ja. Så har både manus og regi på mye av det, og da er det litt sånn, ja, det er ikke sånn helt Ridley Scott. Nei, det er sant. Som bare blir leit inn, for vi trenger en som kan styre ting. Så, men ja. Ok, men da har vi noe, vet du hva, har vi en sånn quote-greie? Ja, det en quote som jeg på en måte føler. Jeg synes ikke det var noen god quote. Jo, det en. Men, det kommer gode quotes. $1 million! Oh, as if! Just a flesh wound. Life moves pretty fast. You don't stop and look around once in a while, you could miss it. Yes, da var vi her igjen, og nå det de beste quotes, og jeg må si, jeg personlig sleit med å finne noen. Men jeg kan nevne en som jeg synes var ok, og det var, jeg synes han mann I butikken, når han fikk vite at det var mobbere der ute, så plagte Bastian, så sa han, why don't you give them a punch on the nose? Og så smilte han, så tenkte jeg, ja, vet du hva, det faktisk, det funker. Kjempelurt. Det sånn løser helt, alle konflikter. Helt til det knivstikker det gitt på ja, gruppen. Ja, og så de fire, så mot en, ja. Så jo det en kjempestrategi. Stemmer det. Vold løser alltid alle problemer. Ja, ja, eller ha med en drage, som de løser det senere. Ja. Men det en annen så. Hadde du en? Ja, det har jeg. Og det jo en drage, og det var jo på en måte, jeg synes, for dragen var jo gjerne også en av de der, det som eller ble elevatet. For den, jeg føler jo at det var en ting som fantes på barnevegger I de neste 10 årene på 80-tallet. Ja. Altså min søster hadde bildet av den dragen på veggen. Åja? Oh, ja, ja, ja. Kult. Og det var på en måte en sånn liten sånn en... At det var en sånn en... Det var jo en lykkefigur for veldig mange. Hvis du har den plakaten nå, så har den sikkert vært minst 300 kroner. Ja, nei, skulle ønske jeg hadde den, altså, for jeg trenger 300 kroner. Så kan jeg ha råd til bussen hjem etterpå. Men... Ja. Men, a lucky dragon is the only way to go on a quest. Veldig spesifikt. Spesifikt kort. Har du noen? Nei, det var, jeg glemte den ut på det, men det var på en måte, jeg tok de gamle ekteparene som drev å slåss på en måte, og de. Mm. Og det, at, det var det ene kone der sa på en måte, som da stumpet handa ned på hans forsknings- og greier, det synes jeg var veldig episk. Men det sitter ikke igjen. Ja. Men det var på en måte, det her sier han hver dag, og han får tyn hver dag. Ja, det var bare, det var kjempegøy, synes jeg. Ja. Jeg vet ikke om jeg ikke klarer å lande noen optimale, men Lloydsen var mest happy da. Ja, ja. Lloydsen er ukens, eller filmens quote. Takk. Ok, da var det recast. Recast? It's recast time. I got fired again. You know good, you know good, you know good. Hey, you know good. Ja, da det om det noen vi kunne ha castet I stedet for noen av figurerne her som kunne gjort det bedre eller kulere eller morsommere og jeg har et forslag her med Arnold Schwarzenegger som Atreyu litt sånn Conan-figur som kunne kommet inn og står lyme det kunne jo vært veldig bra det jo altså egentlig, for det, det så fantasy-barbering-style ja, greier og så kunne det vært Tom Hanks som Bastion som I stedet for Wilson roper Artax! Han sitter og griner med Bogo og det tror jeg han hadde nailet som men du hadde hatt litt eldre cast da ja, litt eldre ja, men, både, kunne jo, jeg tenker jo Tim Allen som Falcor Ja, vet du hva, det kunne faktisk fungert for det, det en scene som føltes litt sånn pervers I dag og det kan være min hjerne ja, men når Atreyu klør på denne dragen
Ja, ja. De der lydene der. Nei, litt meget, synes jeg. Ja, men jeg ser for meg en ganske stor avkledd Tim Allen som ligger der. Har du en recast? Oh, yes. En moderne, eller en fra den tiden? Alt du vil. Ja, ok. Fra den tiden der, så tenkte jeg bare, skulle du gjort det på en annen måte på den tiden der, så skulle du selvfølgelig bare tatt Goonies-casten. For der har du nok til å fylle egne alle rollene. Ja. Til både Atreyu og til å lese boka. Men hvem skal være fjeser? Ja, det er jo de som da ikke er Atreyu eller Bastion. Okay. Så den er greit. Så du har nok til å ta alle der, for de fjeser er jo bare sminke opp når jeg venter, så den er jo så vidt grei. Mm. Men moderne, der har jeg, jeg husker ikke navnet på, men han som spiller i The Adam Project. The Adam Project? Ryan Reynolds? Nei, og gutten, selvfølgelig. Ja, han er ganske dyktig. Ja. Mm. Ja, han er han som er Bastion. Ja, det er... Hva hadde han løftet? Ja, altså, Bastion. Jeg for det at jeg... ja, for det at han er en veldig karismatisk gutt. Som jeg tror har gjort en veldig god figur som den som leser boka. Ja. Ja. Ja, jeg er ikke på det. Nei, jeg bare tenker. Jeg så bare for meg Michael J. Fox som Atreyu. Atreyu, ja. Ja, i sin tid, ja. Veldig kul Atreyu. Ja, nå? Nei, ikke nå. Han var litt sånn, jeg bare ser for meg, han var litt sånn leken. Og Atreyu skulle vært en eller annen ukjent. Men koblingen til Star Power skulle vært den Adam Bradley Project-typen, og så en ukjent unge inn i Atreyu. Men det er jo mye bra. Jo, vet du hva han uten tenner i Stranger Things? Han har noe kast som Bastian. Det er han... Gaten Matarazzo. Ja. Gaten Matarazzo, som jeg har skrevet. Men i dag skal du være... Ja, han skrevet det faktisk. Ja, ja. Men du vet du hva? Det jo, men han hadde past. Ja, men han hadde past. Det var det ordentlige kastet. Nei, for det... Jeg har jo foreslått Millie Bobby Brown som Atreyu. For det at du skal jo ha blandet kjønn og herje av Asien. Ja, så da hadde hun sikkert rendt rett inn der. Men da burde det blitt lag for type 4-5 år siden. Ja, ja. Skoda Finka. Ja, for nå er hun dame cirka blitt. Men jeg skrev dette for 4-5 år siden. Å ja, sånn ja. Ja, du hadde planlagt det der lenge. Denne episoden har planlagt lenge. Det kan jo bare CGI gjøre noe yngre. Ja, ja, det har vi allerede gjort. Det må vi begynne å gjøre med 17-åringer. Ja, det er på 10-12. Nice. Ok. Men da har vi, det trenger vi ikke ha, men vi kan ta, hvor er de nå? Ja, hvor er de blitt av hele gjengen? Those were the days, my friend, we thought they'd never end. We'd sing and die. Ja, så hvor er de nå? Jeg vil gjerne ikke helt jeg har forberedt meg på, men han Atreyu, Noah Hathaway, han har spilt en rolle som Harry Potter Junior i filmen Troll. Og den har det vært veldig stor kontrovers om, for de har vurdert å saksøke Harry Potter-forfatter. J.K. Rowling. Og de mener hun har stjålet ifra filmen Troll. Ja, tydeligvis. Det har jeg sikkert gjort. Ja. Men det har gjort det. Altså, skamløst. Alle blir jo påvirket av hverandre, da, så jeg vil jo tro det, men Troll er jo for øvrig da ikke en... Det er ikke der... Det er ikke sånn rocket-greiene vi heller på med her. Det var jo ikke akkurat å lande på Troll. Nei, stemmer det. Men det, hva ting de har gjort da, siden den gang, men har også spilt i Battlestar Galactica, det var for øvrig før, nemlig 1978. Ja, da var han liten, gitt. Da var han liten, og så han spilt en episode av Family Ties, og diverse småfilmer og serier, og nå er det faktisk noen nye produksjoner på gang for første gang mange år. Men han ble liksom aldri noen stor skuespiller, han Noah Hathaway heller. Men var de tyske? Altså, nei, han var fra LA. Ja, han var fra LA, ja. Så, men de sparte penger på skyda i Tyskland av en eller annen grunn i det studio. Det har jeg også hørt de gjør i London av det. Det er billigere i London enn i USA. Ja, greier det. Men så har du Bastion, han Barrett Oliver. Han spilte i Daryl, som en av nevnte, og Cocoon 1 og 2, for han sluttet til skuespiller i 1989. Og i dag han regner som en suksessfull fotograf. Så litt sånn røynt ut når jeg så bilder av han, sånn langt hår og noe greier, men han er tydeligvis... Det er ikke som fotograf, så bør du ikke se rent ut. Er det det? Altså, du bør nei, kunne... Ja, kan ikke bilde han seg selv, for det meste. Nei, det er ikke hans tabell. Kan det han rente seg først, og så ble han fotograf? Hei, hår, ja, det kan det. Ja, så... Det var det jeg hadde. Sammen så velger Wolfgang Petersen, som da dessverre ikke er blant oss lenger, og det er ganske nylig. Det går ikke bra nå. Og en av grunnene til at vi selvfølgelig kjører denne her nå, litt til minne om hans ganske kule, unike karriere med veldig forskjellige filmer. Jeg har aldri sett
en så variert lista over filmer. Det er sånn random filmlister fra VHS-hylla mi. Ja, det er nesten noe sånn Ridley Scott-ting på en måte. Det blir sånn, han er også ja. All over the place. Stemmer det. 12. august dør han. Ja, det er korrekt. Det er ganske nylig. Så det er, nei, RIP til Wolfgang Petersen. Så du har gitt oss noen timer underholdning. Definitivt. Hvis noen kan si det når jeg dør, du har gitt meg noen timer underholdning, da har jeg gjort noe for noe. Det er det, om du dør i dag, Kenny, så har du det. Ja, det er bra. Godt. Du har allerede nått målet din nå. Men da var det det siste punktet vi skulle inn på, hvis vi ikke har glemt noen punkt, og det er holde dette her greiene fremdeles mål, og hvis ja, hvorfor, og hvis ikke, hvorfor ikke? Ja, jeg synes han holder ganske bra mål. Heldigvis er det veldig mye praktisk. Det er snodig CGI også her, det er det jo. Det eneste som ikke holder helt mål, det er en av figuren med Falcor over hele Fantasia. For det at der har de brukt det skal kalles stock footage, B-rolls, det er bare sånn at de henter inn i det og filmer for andre folk og sånt. Så det gjør jo at det er ikke samme kamera-greien, ikke samme opplevelse. Altså, det er forskjell da, du ser at det er... Feil color grading. Ja, det blir helt feil, og du ser det. Og det er litt sånn, ja, det var litt dårlig. Men om det så synes jeg at det var kjempegøy. Ja, det en tilgjør mye så lenge det er god følelse, og det er løye med det. For det er sånn, prøv å beskrive det litt grann som en kan ha it. Ha det it. Der en på en måte er... Trenger ikke alt å være perfekt så lenge det er it i det. Og det mener jo jeg, Michael J. Fox, tilbake han igjen, han hadde et eller annet med seg, ja, som gjorde at han leverte alle filmer. Samme som denne filmen her har et eller annet med seg, da, som på en måte gjør at du tilgir litt rot, fordi det er så mye bra. Stemmer det. Men det, bare før vi avslutter helt, Limahl, han har lagt en del musikk her. Han har lagt selve hovedsangen i hvert fall. Ja. Det er ikke så mye mer og du har en annen film han også har lagt musikk til. Limahl? Ja. Han er. Jeg lurer om de nevnte en dokumentar, men ikke han har lagt den da, så du liker Breakfast Club-geiene. Er det han som har lagt den? Nei. Eller, nei, men da... Simple Minds. Ok, men da var noen samme som de nevnte som har lagt musikk i begge de to. Men jeg vet ikke om jeg fikk meg til. Men det er nok ikke Limahl, for han er bare regnet på artist. Ok. Som kommer på gruppa Kaya Gugu. Ok, ja. Jeg får dype meg selv. Til, han har det Too Shy med Kaya Gugu. Det er alt jeg har om Limahl. Ok, ja, men da er det ikke han. Men det var... En av de der ganske kjente sangene fra den som de mente... Ok, men det, ja, det er sikkert mulig. Vi kan google det etterpå. Men uansett, hva karakter? Nå så han ligger bippe, men jeg tror jeg lander på 7. Ja. Ja, men det er jo ikke verst. Nei, det er ikke verst. Det er ikke helt det han var, men han kan nei, ses... Nei, det er sunket litt, men det er såpass mye verdi igjen i forhold til at det er en annerledes film enn det alle andre ser i dag. Og han kom med et annet budskap. Ja. Og han kom på en måte med en sånn en kule tristhetsfaktor... slash håp, ja. Den kule blandingen der, og på en måte dette, og med sorgbilder, komme over ting, og gå videre i livet, alt det er mye bra med. Veldig bra. Hva sier Lloyd? Nei, jeg er helt enig. Jeg føler det er en must watch for, for en ung tenåring. Det er noe som en bør ha på lista si. Og jeg holder 8 av 10, jeg altså. 8 av 10? Oi, det er frekt. Da er vi oppe i 7,5. Ikke verst, og så er det meg. Jeg synes han er fremdeles veldig underholdende, selv om jeg blir litt rett ut av diverse effekter. Men det er ingen tvil om at han er underholdende, at han har noe med seg da. Men jeg også lander faktisk på 7. Jeg vil gjerne gi den litt høyere, men han er ikke helt 8 heller, så det blir han 7. Så det er jo definitivt en godkjent film. Ja, det er herlig. Den tåler dagens lys ennå. Det er egentlig sjokkerende faktisk han lagt. Hjelper jo selvfølgelig at 90 minutter, og at de ikke har den moderne sykehus de har nå, men lager minst 2,5 times film når han skal være på kino. Ja. Han er jo en godtepåse sånn, av den der filmtekniske Steven Spielberg-viso som bare drar deg inn. Han har det der drar deg inn-greiene. Det er et eller annet de ikke får til lenger, føler jeg. Du blir bare sånn fra starten av, det er bare når du kan komme inn i den bokhandleren, så bare rett inn. Det er effektivt. Ja. Og det er alltid et bra verktøy. Bare kjøre på, kjøre gjennom filmen, det er effektivt, og ikke bare sånn, kvile på tull. Og bare med mye luft og svare. Så det er en bra ting. Men du hadde en ung person også med og så filmen. Ja. Hva var hans dom om dette? Nei, han likte den. Ja. Han har ikke karakter sånn, men det betyr i hvert fall at det er 6 eller høyere. Ja. Han synes han var kjekke.
Ja. Og i tillegg til det da, så jeg, det har veldig godt planlagt, kan man si. For det at nå ser jeg med min sønn på 13 år, nå ser jeg med Stranger Things. Ja. For han, ja. Fikk ikke, han så ikke det når det kom, for da var han litt, litt for ung. Nei, han var litt for ung, ja. Så vi har begynt å se det nå da, sant? Ja, så var vi midt var i tredje sesong, med et par episoder igjen, og så så vi nå da, mm. Never Ending Story. Mhm. Og så kom siste episode i Stranger Things, sesong 3, og da kommer de jo full balupa inn med Never Ending Story. Mm. Da synger de jo sangen, så det er jo midt, ja, ja, ja. Det, sant? Det er en episk scene, og da bare satt han ned, det var derfor! Ja. Han, ja. Så kjekt at han fikk... Ja, det var kjempegøy. Så han fikk jo en sånn dobbelt effekt av det. Veldig bra. Kult. Veldig bra. Nei, men da konkluderer vi i hvert fall med at den fungerte. Oh, yes. Jeg så det var kommet et par spørsmål. Selv om jeg hadde håpløst markedsføring i dag, så var det et par spørsmål. Ja, du, det var i hvert fall noe. Steven Flanagan sier at det her holder mer mål enn NES 3. Er det Nintendo Entertainment System 3 det? Ja, ja. Takk for din kommentar, Steven Flanagan. Og så Bjørnar, han så han også på kino denne filmen. Ja. Og han har ikke sett den siden. Sangen husker spere enn filmen, og sveisen til Limahl glemmes heller ikke med det første. Nei. Det synes jeg var en helt episk sjef greie som jeg alltid har lyst på, den sveisen til Limahl. Ja. Det var stript hår med VM i pigg. Ja. Og hockey-sveisting. Det var helt episk. Han tysker han? Limahl? Nei, en engelsk. Ja, ok. En sånn liten engelsmann på sikkert i 60 eller et eller annet. Riktig, ja. Og så jeg det var et spørsmål om, fra en eller annen. Ja, Svein Espen Brorke, nå må jeg spørre hva filmer vi ser frem til i høst. Ja, det er så godt spørsmål. For at, jeg har gledet meg mest av alt til Nope. Nope, ja. Og den har vært, så nå er jeg litt blank, men nå skal jeg lure litt, så kan dere si noe mer. Ja, ja, jeg kan si at Bjørnar Bromdahl så inn om, han sa at han så Good Will Hunting igjen i går. Ja. Det var alt for mye briefing og monologer fra Matt Damon. Det var ingen som snakket slik i virkeligheten, sier da Bjørnar Bromdahl. Oi. Ja. Og Robin Williams, han begjerer da hele den filmen. Så ja, Bjørnar, jeg vet ikke om jeg skal være helt enig, jeg så han relativt nylig, vi har hatt han her. Jeg synes han er utrolig fascinerende, charmerende film, som er godt skrevet, mm. med godt budskap. Og jeg synes Matt Damon gjør en veldig god rolle i han. Det er kanskje litt teatralsk, men det er lov det også. Det er helt greit. Det er så teatralsk, men vi hadde jo en hele... Ja, podcast om den. Ja, vi hadde det. Og når du går på måten han snakker på, og den figuren han er, så er jo også han en ganske snodig figur med et sånn indre følelsesliv, så river han sunt, samtidig som han er en vanvittig intelligente type, som har muligheten til å se hive ut veldig lange ordfraser, og slenge ifra seg sånne monologer. Så jeg tror jo på det. Jo, men han er jo opåvirket av det han er. Det er ikke Harvard da, han jobber på det, skolen er Oxford. Ja, det er en sånn veldig sånn elitiskole. Sånn, altså, folk er jo sånn når de skal tøffe av seg. Ja, i det miljøet så er det litt sånn. Han har sikkert vært innom. Jeg synes det er kjempebra. Nei, jeg liker det. Så jeg klarer å hekte meg på det som en virkelighetsting. Så lenge han er den figuren her. Det kan nok hende at det blir litt sånn, oi, ja, ja, ja. Det er smartere måte å være smarte på. Det er jeg enig i. Ja. Det er også på en måte å vise andre hvor mange fine ord du kan, er ikke en måte å vise intelligens på. Det er mange som prøver. Ja. Når det gjelder filmer, så sitter jeg faktisk litt i en sånn liten dal selv. Mm. Nei, jeg har to. Du har to, ja, men det er noen serier som jeg gjerne vil ha dratt frem. Ja, dratt frem de da. Vi har jo, altså er det ikke denne uka Ringenes Herre? Jo, Ringenes Herre kommer det nå denne uka. Ja, kommer det denne uka. Og det er jo noe av det jeg faktisk gleder meg til. Tross for Woke-Wokusen og alle disse tingene der, så har jeg veldig lyst til å se det. Jeg har jo såpass mye penger i det at jeg tror det må være noe, men jeg ser ikke helt for meg hva det er. Jeg er skeptisk forløpig, men jeg skal selvfølgelig se på det. Jeg håper det er bra. Jeg tror Prime har mye bra, altså. De har mye bra serier, og de har satsa på det, og derfor så har jeg et håp om det. Utom det så synes jeg jo She-Hulk er noe av det bedre. Som Marvel har gitt ut på tv-serie ja, i senere tid. Ja, den står høyt på listeren min, ikke sett. Ja, jeg synes den er bra, men det er jo fordi jeg har en kjærlighet til da She-Hulk-tegneserien fra 80-tallet igjen. Så, ja. Så, mm. Jeg kan nevne Avatar. Jeg er spent på. Jeg er veldig skeptisk, men James Cameron har jo laget kvalitet så, ja. Før. Han har brukt 10 år på å tenke ut dette skiten, tydeligvis. Så jeg gleder meg til å se hva han får til. Jeg håper han får det til, fordi jeg liker å se god film. Ja. Kan vi si en anbefaling når vi første gang nå da? Ja, bare anbefaler du. Ja, på Apple TV. Der er det jo en serie som jeg nå ikke husker navnet på akkurat nå. Mm. Der de handler om de som deler
ja, arbeid og fritids... Severance. Severance er jo en serie som vi må liksom, hvis man skal være litt voksne og ha... Ja, men det er hardcore sci-fi, og for de som er på den hylla, så må det være must-see. Det er must-see. Og litt av greia her, nå skal jeg gi deg en anbefaling, og det her, som jeg da fikk selv, det var det at, ikke gi opp, sant? Ikke gi opp når du begynner å se på det, for det er, du ser det bra laget, men det går litt sent. Ja. Og men for å si sånn, hvis du ikke liker de første fire episoderne, så liker du ikke serien. Jo, for meg var den voksende. Det var terningkast 2, 3, 4, 5, 6. Og terningkast 6 la seg over de terningkast 2, når jeg da var kommet inn og begynte å føle med serien. Ja, ja. Så, for meg lå han på 5, og så 4, og så flate han ut 4. Ja. Nei, for meg var det beste jeg har sett på lang tid. Ja, jeg likte den veldig godt, jeg også. Men type sånn krigsseilerne og Narvik og sånne ting. Ja, også, det var de to jeg skulle nevne. Ja. Krigsseilerne og Narvik. Ja. For de vet de kommer jo. Og det har jeg håp om. Spesielt krigsseilerne ser frem til. Ja. For det er noe som fortjener å bli litt fortalt i positivt lys om hva de måtte gjøre og gikk gjennom. Mm. Og de tingene de faktisk gjorde. For det er litt mørkt for de fleste. Så har jeg et håp om Halloween Ends, som er den siste i den nye Halloween-trilogien. En synes jeg var kjempekul. Toen var totalt søppel, og så håper jeg at de kommer ut av hjerneblødningen og lager en grei trier. Men jeg er skeptisk. Ja, ikke forhold til det. Men det er veldig lite interessant på kino. Ja, på kino er det veldig lite, men det er jo noe. Utenom de som jeg nevnte nå, som jeg ser nå i hvert fall, så jeg vet om. Ja, vi får se. Det kan komme en plutselig ting også. Så Cloverfield Lane som plutselig kommer inn på sidelinjen. Streamingfilmer som kommer rett på streaming, så det blir kjempebra, du vet jo aldri. Det er liksom sånn Black Adam og litt sånn greier, så jeg egentlig driter litt. Ja, jeg driter litt det samme med litt sånn Black Panther. Nei, men det er good. Er det noen bare spørsmål? Nei, det var egentlig det. Ok. Da takker vi til de som så live, og så takker vi til de som hørte på, og så snakkes vi plutselig. Den er fin. Hei og hå!